Nå kommer dette, så hopper det seg ut. Det var ikke så medelkastning, det. Ja, du blir med på det. Det var ikke så medelkastning, det. Ja, du blir med på det. Det var ikke så medelkastning, det. Ja, du blir med på det. Det var ikke så medelkastning, det. Ja, du blir med på det. Det var ikke så medelkastning, det. Ja, du blir med på det. Det var ikke så medelkastning, det. Ja, du blir med på det. Det var ikke så medelkastning, det. Ja, du blir med på det. Det var ikke så medelkastning, det. Ja, du blir med på det. Det var ikke så medelkastning, det. Ja, du blir med på det. Det var ikke så medelkastning, det. Ja, du blir med på det. Det var ikke så medelkastning, det. Ja, du blir med på det. Det var ikke så medelkastning, det. Ja, du blir med på det. Det var ikke så medelkastning, det. Ja, du blir med på det. Det var ikke så medelkastning, det. Ja, du blir med på det. Det var ikke så medelkastning, det